30 i grus, 3 høyre, 30, 5 venstre pluss, har lang ny på 4, 50 til 4 høyre pluss, 3 venstre, fast, 3 høyre, herregud, 3 venstre, 4 høyre veidele, 50, varning, 1 høyre, ikke kutt, 50, 6 høyre, grønn omgående 3 venstre pluss, åpner og ny på 2, ny på 2, 30, 4 høyre minus, åpner, lite grønn 5 venstre, den åpner, men går i minus, 50 til 5 venstre pluss, og så går det 2 høyre pluss igjen, 80, 5 venstre minus halvlang, varning 3 høyre omgående over bro, omgående til 2 venstre, 80, 5 høyre, nyper 4 over krøn, 150, så får vi varning, krøn omgående 4 venstre over krøn, hold inner, omgående 4 høyre pluss, 4 venstre pluss, 50, krøn 30, krøn 80, gjenta krøn 80 og en høyre veidele. Da får vi halvlang over krøn til 2 venstre. 50, 3 høyre, 30, 4 høyre, 6 venstre, gjenta 4 høyre, 6 venstre, 6 høyre, 2 venstre pluss, den åpner og ny på minus. 3 høyre minus, 30, gjenta 3 høyre minus, 30 til 3 venstre pluss over krøn, 50, 5 venstre er oppe, så får du 50, krøn 50, og 3 høyre minus der borte, til 2 høyre minus, etter 80 meter, så får du 2 høyre minus, ja, så får du 4 venstre, halvlang, nyper, 50 til 2 høyre, 5 venstre, 50, 3, så får du varning, 3 venstre pluss, nyper 2 minus er veidele, krøn 120, 5 venstre pluss, nyper 4, omgående 4 høyre på krøn, krøn 30 til 3 høyre minus der borte, til 4 venstre, 80, så får du 2 venstre på krøn her oppe, 30, 3 høyre over lite krøn, til 3 venstre pluss, til 3 høyre, kort 4 venstre, 80, varning 4 venstre minus, til 2 høyre over krøn, halvlang 120, 3 venstre minus, åpner og ny på 3 over krøn, til 4 høyre minus, åpner og ny på 2, den ny på 2 på slutten høyre svingen, så går vi til 4 venstre minus, den åpner og ny på 2 også, så får du 30 til 3 venstre, til 3 venstre, så får du 4 høyre minus, åpner 30, så får du varning 3 høyre omgående, 1 venstre over krøn i veidele, så får du lang krøn 100, krøn 80, krøn 200, lite krøn 150, får du krøn 250, krøn 50, lite krøn 150, krøn 60, krøn dobbeltvarning omgående, skikane, inngang venstre, inngang venstre. Så får vi 4 venstre, den minus, og han ny på 3. Så får vi 50, 3 høyre 30, 2 venstre 80. 4 venstre, 150. Varning 3 høyre minus over skrent ytter. 3 høyre minus over krøn. Så får du 30, 4 høyre 30.
får du to høyre veideler. Så får du fem venstre, 30. Så får du lite grønn, 50 til to høyre pluss. Så går vi til tre venstre etterpå. To høyre. Varning, to venstre, skremt ytter. 30. Fem venstre. 180. Tre høyre. 200. En tar tre høyre, 200. Så får vi fire høyre, og den går til fire venstre. Åpner til grønn 100. Fire venstre pluss over lite grønn, 80. Så får du dobbeltvarning, to høyre over grønn. Dobbeltvarning, to høyre over grønn. Skrent ytter, 30. Så skal vi til tre høyre og to venstre. Tre høyre og to venstre, og den går i minus. 180. Kom igjen. Så får vi varning, krøn 30, og tre venstre over krøn 30. Til seks høyre over lite krøn. 30, til seks høyre over lite krøn. Til tre venstre pluss. Gjentar, til tre venstre pluss. Så får du seks høyre, ny på tre. Han ny på tre over lang krøn. Åpner over krøn, og 150 til slutt. Nyper her. Ja, så åpner han over krøn. 150. Så får du varning, krøn 50, to høyre. To høyre igjen, en overhoppe. 50. Ja. To høyre, rett til tre venstre, til tre venstre, 30, og til tre venstre, pluss 50, til tre høyre, pluss 80, til tre høyre, og fire venstre, 50, til tre venstre, pluss 30, tre venstre, pluss 30, så får du varning, fem venstre over krøn, ny på tre, han ny på tre, minus, fire høyre over krøn, dobbelt varning, en venstre i trang veidele. 30, to høyre minus, 100, gjentar 100, tre venstre pluss 150, tre venstre pluss 150. Så får du dobbeltvarning, fem venstre minus til to høyre, skrent ytter, 30, gjentar til to høyre. To venstre, åpner 100, kom igjen. Så får du tre høyre pluss 100. Tre høyre pluss 100. Så får du krøn 30. Fire høyre pluss over krøn. Fire høyre pluss over krøn 100. Til fem venstre 50. Fem venstre over lite krøn 150. Så får du seks høyre. 100. Så får du fem høyre over krøn. Seks høyre her. Ja. Og så. Forsiktig her, forsiktig her. To høyre ekstra lang. Nei, ja. To venstre, 30, og så får du to høyre ekstra lang. 50. Så skal du få fire venstre over krøn. Den skal åpne til 50. Så får du seks høyre over krøn, 80. Så får du tre venstre, varning 30. Varning 30, to høyre halvlang. Han ikke så gal, den høyren. Får du 100. Så får du dobbeltvarning, krøne, to høyre, hold inner, stein ytter. Til to venstre pluss. 120. Tre venstre, 80. Krøn 50, dobbeltvarning, to høyre, over krøn, omgående tverrhånd, venstre i veidele. Husk turtall i vendinga nå. Tre venstre, to høyre minus, halvlang. Så får vi seks høyre over lite hopp, 30. Varning usynlig, tre venstre over krøn. Den minus. 30 til tre venstre, pluss til seks høyre, til seks venstre over krøn. Og så går vi til seks høyre over lite krøn. 150, krøn omgående, to høyre minus. Og så skal vi til to venstre minus etterpå. Så får vi to høyre over smal bro. Så får vi krøn to venstre. Jenta, krøn to venstre. 80 til to høyre i veidele. Og den halvlang. Den bedre enn du tror. Så får vi 30 til to høyre pluss lenger nede.
gjentar, til to høyre pluss lenger nede, så får du 50, og så får du kort fem venstre, kort fem høyre, og fire venstre minus. Fire venstre minus, ja. Og så får du 50 og fire venstre, fem høyre pluss, og så to venstre, rett med bjørka. Da får du to venstre her. Så går vi I fem høyre minus, seks venstre, fem høyre minus, 120, fem venstre der borte, 80, til fem høyre over lite krøn, 30, så får vi fem venstre og fem høyre minus, så får du fem venstre, så får du seks høyre, 50 og tre høyre over krøn I veidele, tre høyre over krøn I veidele, så får du 30, fire venstre minus, går ny på tre, har ny på tre, så får du 120, fem høyre minus, 30, hold venstre over lite krøn, 60, til fire høyre, 250, 250, kom igjen, hold venstre over lite krøn, 100, til fire høyre, 50, og så går vi til to høyre der borte, til to høyre etter 50, så skal du til fire venstre minus over krøn, direkte, tre høyre åpner over krøn til 150, krøn 30, varning, fem venstre, omgående krøn to høyre, omgående krøn, og så to høyre. Ja, og så to høyre. Kom igjen. 30, varning, og så får vi to venstre minus. Han litt tøff den. 30. Så får vi fire høyre minus, ny på to pluss over krøn, lang. Så går du til en venstre minus over krøn, gjennom gården. Det trangt. 50. Så får du fire høyre, ny på to pluss over krøn, til tre venstre. Ny på to, til tre venstre. Så får du fem høyre over krøn, til tre venstre pluss. Så får vi tre høyre ut på sletta. Kom igjen. Så får du 120. Seks høyre over lite krøn, 30. Til fem venstre over krøn, 20. Og så skal vi til to høyre. Til to høyre, etter 20. Varning, 31 venstre halvlang. Flyt. Til en høyre halvlang. 30, fyr. 30, en venstre halvlang, 30, og så får du mål etterpå, hold høyre over krøn etter mål, kom igjen, hold høyre over krøn, 80, fire venstre minus, det bra, det var fort gjort, 11.46, noen og 30, jeg tror det gikk bra, vi gode, utrolig flyt på Nordland, Tommy, kjempebra.